Kjære alle sammen, alle gode venner. Jeg så glad for å se at så mange av dere her har gått ut og demonstrert for noe av de som ikke klarer å gjøre det selv. I dag så lever vi i en masseutryddelse. Dyr, planter og arter blir slettet fra historien hver eneste dag. Vi må løse miljøkrisa og artskrisa på jorda. Men her i Norge så vi ikke en del av løsningen, men snarere en del av problemet. Et samfunn vi kommer til å bli dømt ut fra hvordan vi oppfører oss overfor de dyra vi har rundt oss. Og vi i Norge kan gjøre så utrolig mye mer. Vi kan gjøre som ved å ta vare på flere av de utsatte rådgjørene våre, ved å lytte til FN og lytte til ekspertene. Ellers kan vi gjøre som stortingsflertallet bak oss har bestemt, og felle flere dyr. Her vi og dere enige, og det på tide at gjengen bak oss starter å lytte. Vi må lage en plan for alle de over 100 ulike artene i Norge som i dag på grensa fra utryddelse, sånn at Stortinget forplikter seg til å bevilge penger og ressurser for å ta vare på naturen vår. Vi må vise internasjonalt lederskap og si at det faller meg på tide å si nei til å bruke dyr som plagg, si nei til internasjonal pelshandel og si ja til at Norge skal ta internasjonal ledelse for å få vekk bruken av dyr i sirkus og dyr som underholdning. Kjære alle sammen, vi i AUF vi kommer alltid til å stå side om side i dere, med dere i vår bevegelse. Vi kommer aldri til å gi oss i kampen for dyrs rettigheter, og den gjengen inne på Stortinget, de må starte å lytte, for det her en kamp vi kommer til å vinne. Tusen takk.